นั่งรถมาสิไม่อยากไปด้วยหลบเลย1 2 10บายบายพูดเช่นมั้งไปเลยเนี่ยJa, da er vi på elefanttur i Thailand, og bak meg så sitter det her Vibeke og rir på en elefant, som jeg tror dere klarer å se. Her sitter hun da foran med Katrine og Erin bakpå setet. Og jeg sitter da her. Vi sitter da her, alene på en elefant, uten noen som styrer den. Det er betryggende. Hvordan styrer du den her, Vibeke? Katrine, hva synes du om at det er Vibeke som styrer elefanten? Det er jo så greit, ja. Vi skal prøve det, ja. Men han har tannet mitt. Hva er det? ใครเขาต้องพี่โอ้ยกูละงงแล้วมาโน่กูจะเป็นบ้าตายบอลสูงแล้วบอลสูงบอลลงบอลต้องจะทำทำไมได้โอ้โหเฮ้ยHar du noe å fortelle til alle seerne? Det er veldig gøy. Oi, forsiktig.